Ja, men da kan jeg ønske hjertelig velkommen til vår nye gjest. Heartily welcome to you, Pastor Mikael Nyave. Thank you. Yeah. Og you can come a little bit more closer here. Yeah. Ja, yeah. Yeah, og Pastor Mikael Nyave, han er da pastor i Oslo, i en menighet som heter altså Global Evangelical Church. Ja, yeah. Og vi spør deg, Mikael, hvilken, hva slags type menighet er dette? We ask you, what church is this, this Global Evangelical Church? Well, Global Evangelical Church Oslo is just a branch. Ja, den menigheten, det er bare en forgrening av et større menighetsfellesskap. And the headquarters is in Ghana. Og hovedmenigheten, den ligger i Ghana. We are Pentecostal or charismatic in action. Ja, og vi har egentlig en som uttrycksform da for menigheten, så er vi på en måte pinsevenner eller karismatikere. But we are Presbyterian in administration. Men sånn formell administrasjon, så tilhører vi den presbyterianske kirke. Ja, yeah, so in all we have about over 100,000 members. Så alt i alt, så hele nettverket består av 100,000 medlemmer. And here in Oslo we fellowship in Grefsenvei number 26. Ja, og i her i Norge så holder vi altså til i vi holder til i Oslo i Grefsenveien nummer 26. Thank you. Og og der så hadde dere møter da på søndagen, and there you have Sunday services. We have Sunday service and we start at 5 o'clock in the evening. Ja, vi har søndagsmøte der inne i Oslo. Vi begynner møtene klokka 5. And we finish at 7 o'clock. Og så slutter vi sånn rundt klokka 7. And we have all night programs once every month. Og så har vi også da hver måned, så har vi også en sånn samling hvor vi er sammen hele kveld, all the evening and night. And we start 11 o'clock and we finish at 6 a.m. Ja, og da begynner vi faktisk klokka 11 på kvelden, og så holder vi på hele natta, helt til klokka 6 om morgenen. Is that especially prayer yes, meeting? Yes, we pray for the sick. Er det spesielt bønnemøte, spør jeg? Ja, vi ber for de syke. We pray for healing and deliverance. Vi ber om helbredelse, om utfrielse. And we do it first week in every month. Og vi gjør det da fast the first week in every month. Ja, den første uka hver måned. For example, in the month of April we are having it this very Friday on the 4th. Og nå i april så har vi det nå den førstkommende fredagen. Yeah. The reason is that we have seen God's hand in our prayer life. Og grunnen til det, det er det at vi har sett at Gud, han svarer på bønn. Gud, han møter oss gjennom bønnelivet. People call to telephone, we pray with them on the telephone and miracle happens. Og mennesker, de ringer inn til oss, og vi ber for dem på telefonen, og mirakler skjer. Ja, I think I heard of a special miracle on telephone. Can you please tell us? Jeg hørte det at det var et spesielt under eller mirakel som skjedde på telefonen. Hva var det for noe? Yeah, that happened about 3 years ago. Ja, det skjedde for cirka 3 år siden. When I received a telephone call from my father. Og jeg fikk en telefon fra min far. And he said my uncle is completely paralyzed. Og han sa at onkelen min er fullstendig lamma. So they took him to one of the best hospitals in Ghana. Og de tok han til et av de beste sykehusene i Ghana. For 2 months the doctors could not do anything about it. Og i 2 måneder så behandlet legene han, men de kunne ikke gjøre noen ting. So it was a hopeless situation, so they brought him back home. Så det var en håpløs situasjon, og de tok han med seg hjem. So when my father came in and I was about to pray. Og så kom min far inn, og de var i ferd med å skulle begynne å be. I heard God telling me to tell him that he will walk again. I heard God telling me. Ja, og da hørte jeg at Gud sa til meg. To encourage him that he will walk again. At han skulle oppmuntre han om at han skulle kunne gå igjen. So I called the telephone. Så jeg bare tok denne telefonen og ringte. Og jeg sa til han. And he said when? Og han sa når? And I said coming Wednesday.
Og han sa, jeg svarte, kommende onsdag. Because the church prays on Wednesday that time. Fordi at da så hadde menigheten bønnesamling spesielt på onsdag. So the time came, we were praying, we called his phone in Ghana. Og vi ba, og så ringte vi han i Ghana. In the name of Jesus, he started walking. Og I Jesu navn så bare begynte han da å gå. And the crowd was all over my house. People ran. They could not believe how somebody could just be healed on the telephone, just like that. Og folk bare kom stormende til, og de kunne ikke skjønne hvordan noen kunne bli helbredet sånn på telefonen. So we have, so because of that, the Burn for Oslo program committee called me. They have heard of it. Og da denne komiteen som altså har dette programmet Bønn for Oslo, de ringte meg og ville jeg skulle komme og fortelle akkurat om hva som hadde skjedd. And also the Baptist church in Bærum here, they wanted to see the picture of the man. Og også baptistmenigheten I Bærum, de ønsket også da å få høre om det her og se bildet av han. So I called him, he took the picture. Whilst he was standing, he was so happy, and he sent the picture, and I went to the church to give a testimony and also for Burn for Oslo program. Ja, og vi fikk ordnet det sånn da at vi fikk tatt et bilde av han, og hvor han da gikk, og så fikk jeg komme da I baptistmenigheten der I Bærum og fortelle om det, hva som hadde skjedd. So that is one of the reasons why we want to gather so that people who can take advantage, they can come so that they can be prayed for. Og det sånn at vi legger til rette for at mennesker bare kan komme, og at de kan få spesiell forbønn. Because we have seen even somebody's kidney broken, we pray, he got healed. Og vi har sett at det har vært noen som har hatt virkelig hatt ødelagt nyre, men som da har blitt fullstendig helbredet. And also barren wombs open. Last year we've seen wombs open, just like that, on the telephone. Og også kvinner da, som da har blitt 8 years of marriage. De har fått forbønn fordi de har vært barnløse, og så har de da kunnet føde barn. Yeah. Ja. Mm. Ja, wonderful. Thank you. Så det er på å si en viktig del av tjenesten deres. That is an important part of your ministry. Yes. That you have all this prayer and that people can come and have prayer there. Yes. Ja. Ja, så det vel sånn at vi nordmenn, vi har noe å lære av afrikanerne, spesielt når det gjelder kanskje dette med bønn. Perhaps we here in Norway, we have something to learn from you, absolutely, and especially concerning prayer. Yes. Thank you. Ja. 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 Så So how many members do you have in your church? Well, we have 40 adults now, and we have 15 children. Ja, vi har 40 voksne medlemmer og 15 barn. We started with 4 people. Vi begynte med 4 mennesker. And it's growing fast. Og det vokser fort. Var det du som startet denne menigheten I Oslo? Was you the founder of the church in Oslo? Yes, I started it in Oslo here. Ja, det var jeg som begynte menigheten I Oslo, and that was about 10 years ago. No, just about 5 years ago. Nei, det var bare 5 år siden at vi startet denne menigheten. We are about to start another one in Geneva very soon. Og ganske snart så skal vi også starte en annen menighet nede I Schweiz, I Genève. Yeah, so there is a big group of people from Ghana, I think, in Oslo especially. Yeah. Men det mange mennesker fra Ghana som bor I Oslo. Yeah, but the congregation comprises people from different countries. Ja, men menigheten har medlemmer fra egentlig mange forskjellige land. From Nigeria, we have some from Uganda. Fra Nigeria har vi medlemmer fra Uganda, fra Norge. And we have some from Burkina Faso, Senegal. Og vi har noen fra Senegal. And from other places also. Yeah. We have Cameroonian also there. Og vi har også noen fra Kamerun der. Also Ethiopia. Yeah. Og også fra Etiopia. Yeah. Ja. Ja. People are coming from Ghana all the time. Yeah, people are coming from Ghana also. I mostly work with students.
So about 80% of the congregants are students. Ja, og mange som kommer som studenter, så 80% av menighetsmedlemmene, det er studenter. Ja, så hva de kommer for å studere her? What are they studying here in? They are studying in different areas of discipline. Some of them science background, some of them also art. So different. Ja, de studerer forskjellige fag da, eller vitenskap og de studerer kunst. And theology also, and mostly. Ja, også teologi. And that mostly master's degree program and also PhD. Ja, og det er også da mange som studerer for altså å ta en mastergrad. Yeah. Og some også bachelor also. Og noen, bachelor degree. Og også noen da tar bachelor her. Ja, da er vi klare her i studio igjen, og det er kommet inn mange bønnebegjær, og vi skal ta det etter hvert. Men da er det sånn at vår venn her, pastor Michael, han har vært spesielt opptatt av hva det er som hva det er som gjør at vi har fått denne sekulariseringen eller versliggjøringen da her i Vesten, at den på en måte har tatt over og har skjøvet den kristne tro på mange måter bort. Og så har han prøvd å se på også da hva det er som kan, hva som er botemidlet, hva vi kan stille opp mot denne sekulariseringen, som vi sier, versliggjøringen, altså dette at Gud på å si blir borte. Og det er interessant å høre litt hans tanker akkurat om dette. So you have Michael, you have especially studied the situation in the West, Western countries in Europe, and the fall of Christianity and what we call this secularism. Yeah, and you have thought of what can be done to help this situation. Yeah, and what is on your heart? About this. That's an interesting topic. Ja, det er et interessant tema, dette her. We have two definitions to secularism. Vi har to ulike definisjoner av dette med sekularisme. The first one is the concept of humanity. Det første er tanken da om menneskeheten. That they can succeed or they can do things without the help of a divine being. At menneskene da kan klare seg uten et guddommelig vesen. And we have another definition to secularism. Og det er også en annen definisjon av sekularisering. Which is talking about the removal of religion from the public sector. Once more. The removal of religion from the public sector. Ja, at religionen fjernes på å si fra det offentlige rom. Yeah. So this and we can see the two in Norway. Og vi kan se begge disse to ulike definisjonene gjøre seg gjeldende i Norge. And it is not the first time. Og det er ikke for første gang. We have a lot of people in Norway who believe that things can be done without the help of any divine being. Og det er veldig mange i Norge som tenker det at de kan klare seg helt uten en Gud. And we have people in Norway also who believe there is God, but they don't have that relationship. They don't have time to communicate with God every time. They say, okay, keep it. If you have it, keep it to yourself. I don't need it. Men så er det også mange som mer tenker at nei, det som har med Gud å gjøre, det får du liksom holde innenfor det private området. When I sat down with the Lord with this very topic. Og når jeg satte meg ned med Herren og tok for meg spesielt dette temaet. The Lord was just showing me that history is reoccurring. Så viste Herren meg det at historien, den gjentar seg hele veien. Tower of Babel, for example. Og vi har for eksempel da historien om Babelstårn. They wanted to reach God without God's help. At da ønsker menneskene å nå til himmelen uten Guds hjelp. That is human calendar.
totally different from God's calendar. Og det er helt fremmed da for det som er Guds måte å tenke på. Because according to God's calendar, human beings have to be depending on him. For utifra sånt som på å si Bibelen og Gud tenker, så skulle menneskene være helt avhengige av Gud. That is why God distorted them with language so that they will not understand one another. Og det var derfor også Gud da spredte de og ga de forskjellige språk så de ikke skulle forstå hverandre. So that is this is not the first time. Og så dette er ikke første gangen at en opplever dette med sekularisering. What I have realized is that og det som jeg har da har erkjent. If we can consider history carefully. Hvis vi virkelig ser nøye på historien. When the Soviet Union, USSR was actually USSR. Yeah. They have everything. Når Sovjetunionen da var på sin høyeste i sin fulle makt. They didn't have respect for God. Så hadde de ingen respekt for Gud. That was the time America was crying to God. Og det var på den tiden da Amerika, USA, virkelig ropte til Gud. Abraham Lincoln said several times the Lord God has brought him onto his knees. Og Abraham Lincoln, presidenten amerikanske, han sa det at Gud bare tok han ned på, at han falt ned på sine knær. Then America became rich. Og vi ser Amerika ble rik. Today a lot of people in America, they don't want to hear about God. Men det var også mange mennesker i USA som ikke ville høre noe om Gud. Now Russia became poor. Og Russland ble da fattig. To some extent. Til en viss grad. Now if the spiritual atmosphere in Russia now is better, they are calling on God. Men den atmosfæren i Russland er annerledes nå. Nå roper de mer på Gud. Now if we focus back to the history of Norway. Og hvis vi ser tilbake på Norges historie, where we have in our forefathers crying to God for economic help, for example. Og ja, vi hadde forfedre som da ropte til Gud om økonomisk hjelp. The answer is yes. Yeah. But today we have a lot of people in Norway who claim things can be done without the help of God. Men i Norge i dag så er det veldig mange som tenker at nei, vi klarer oss uten Gud. So one of the countries that are suffering when it comes to economic crisis, for example. Og et av landene som lider mye økonomisk krise i dag. Is Greek. Det er Hellas. And Greek, they started with philosophy. And when you talk of economics, they are there. If it is the brain, they should have come out with solution. Ja, og Hellas, det var jo de som virkelig hadde de store tenkerne, og som kom med veldig mye filosofi. Så de skulle jo egentlig hatt en løsning på dette. So I'm still on the first definition. Men fortsatt så er jeg ved denne første definisjonen av sekularisering. At mennesker tenker det at de kan klare seg uten Gud. I'll give only three examples. Og jeg vil gi tre eksempler. When there was economic crisis. Når det da var økonomisk krise. Now there was an economic crisis in the land of the Jews. Og det var økonomisk krise for jødene. At the time of Elijah, when two women decided to even eat one of their children. Ja, og det var da på Elias' tid, hvor disse to kvinnene stred om dette barnet. The solution came from God through the prophet. Og løsningen kom fra Gud gjennom profeten. Now, there was economic crisis in Egypt. Og det var økonomisk krise i Egypt. And God brought the answer through the young man Joseph. Og Gud han kom da med løsningen gjennom Josef. There was economic crisis at the time of Jesus himself. Og det var også økonomisk krise på Jesu tid. Where he had to feed over 5,000 people. Hvor han da altså måtte gi mat til mer enn 5,000 mennesker. In the book of Matthew. Og det står om det i Matteus. And the disciples said the number is huge. We cannot get food for these people. Master, let them go. Men disiplene sa, nei, bare send alle folka hjem, for vi har ikke nok mat til dem. But divinely, the Bible says Jesus blessed these 5 loaves of bread and 2 fish. Men så står det da at Jesus han velsignet disse 5 brøda og to fiskene. Now, to cut matters short, this number could be over 25,000 people, because only the men were counted.
Ja, og de talte bare mennene, så kanskje var det så mye som 25.000 mennesker her. If these men are married to one woman, at least that alone is 10.000. Ja, så hvis mennene var gift med en kone, så var det jo plutselig 10.000. And if they have three children each, that is 15.000 plus 10.000, 25.000. Ja, og hvis de da hadde tre barn, så ble det totalt 25.000. So the question is, can God bless a country? Og spørsmålet er, kan Gud velsigne et land? So we have seen the other in these three examples. Og vi har sett det altså da med disse tre eksemplene som her er Jesus' life. Fra Jesus sitt liv. At the time of Elijah. På Elias' tid. In the time of Joseph in Egypt. Og med tiden da Josef even, var i Egypt. Even Norway. Og også i Norge. Our forefathers cried to God and now we are okay. Våre forfedre de ropte til Gud i sin nød, og nå så er vi rike. So this is what I can say when it comes to economic aspect of it. Og det er dette her som jeg kan si når det gjelder den økonomiske siden. The second definition that talks about removing it from the public sector. Ja, og den andre definisjonen av sekularisering, den fjerner da religionen ifra det offentlige rom og bare gjør det til en privatsak. It will not grow Christianity, but it will decline Christianity. Men da vil ikke kristendommen vokse, da vil den bare minke. Yeah, because I see it to be contrary to scripture. For jeg ser at det er egentlig skjer i motsetning da til hva skriften taler om. Jesus said we should go and preach and disciple the people, the nation for him. For Jesus sier at vi skal gå ut i alle nasjoner og gjøre folkeslag til disipler. So if you cannot speak about it in public, then that aspect will not be accomplished. Så hvis ikke du kan bringe kristendommen også ut i det offentlige rom, så vil ikke dette aspektet, det som Jesus sa der om å gå ut, vil ikke det bli ivaretatt. Ja. Yeah. Thank you. Ja. Så hva er det som er løsningen da på dette problemet? What is the solution to this problem? Well, in the prophet book of Isaiah 33 verse 24. Og i Jesaja i kapittel 33 and verse 24. I vers 24. The Bible says that this nation will no longer say that they are sick. Da vil ikke denne, det står om at nasjonen ikke lenger vil oppleve sykdom. Actually, salvation is a package that includes healing. Så frelse, det er liksom en pakke som også innebærer dette med helbredelse. So if you have given Jesus to somebody, you have given the person salvation, but it is not complete. Så hvis du har brakt Jesus til et menneske, så har du gitt det en hel del, men de har ikke fått en full pakke, for å si det sånn. Because the front of Jesus and the back of Jesus made up Jesus. Fordi at det var på å si Jesus både foran og hans bakside som utgjorde helheten av Jesus. Because upon him we have our salvation, at the back through the stripes we have been made healed. Ja, så på å si vår framdel, forsiden av vår kropp, det er liksom frelsen, men ryggen, bakdelen av kroppen, det er helbredelsen, der hvor Jesus fikk piskeslagene. So I have seen that the solution for Norway, for a rationalist or for an atheist, should be the power of God at work in the churches. Og jeg ser at det som da er løsningen for Norge, det er at denne kraftdimensjonen blir brakt inn, og at dette med helbredelse, det er også da en helt nødvendig del av hele budskapet. If you meet a Norwegian atheist, for example, and is suffering from cancer, for example. Ja, hvis du for eksempel møter da en ateist, la oss si at han da har kreft. And he has tried all the doctors and it has failed. Og han har prøvd alle leger, men har ikke hjulpet. Now, when you come to this atheist and you tell him God loves you, it will not make sense to him. Men om du da kommer til denne ateisten og sier at ja, Gud, han elsker deg. Because he doesn't know God in the first place. Fordi at han kjenner ikke Gud helt fra først av. But if you said in the name of Jesus, let the cancer be gone, then he goes back to the doctor to check and the cancer is gone, then he will inquire. Men hvis du sier da i Jesu navn, så må bare denne her sykdommen bare vike ifra han, og han blir helbredet, og han kommer tilbake til legene, da vil han skjønne det at det er en Gud.
A young man came to me, which name I cannot disclose on the studio. He came to me to be prayed for from AIDS, HIV-AIDS. Og it was a man? Yes, a man. Ja, det var en mann som kom til meg, og han ønsket forbønn da, fordi at han hadde fått HIV eller AIDS. So I said, okay, I'm going to pray with you. Så jeg sa, ja, det er greit, jeg vil gjerne be for deg. And I'll give you 14 days to go back to the same doctor. Men jeg vil gi deg 14 dager, og da skal du gå tilbake til legen din. Pray with him, he fell under the anointing. Mm. I pray with him, he fell down in my living room. Og han falt under salvelsen. Then 14 days after he went to the doctor. Og så 14 dager senere så gikk han til legen. They check him, no AIDS. Og de sjekket han, ingen AIDS. And the doctor said, no, wait a minute. Og doktoren sa, vent nå litt her. What happened to you? Hva er det som har skjedd med deg? Go home. Gå hjem. Come back another time. Og kom igjen litt senere. I will examine your blood. Og så vil jeg undersøke blodet ditt. So he went, came back another time, they examined the blood, no AIDS. Og han kom tilbake litt senere, noen dager senere, og han sjekket blodet, og ingen AIDS. Here in Oslo. Og det var i Oslo. And the doctor said, this is your blood sample when you came the first time. Og han viste det at det her, det er blodet ditt som det var første gang. You have AIDS. Og da har du AIDS. This is the new one. Men så her er det det nye blodet ditt. There is no AIDS. Og her er det ingen AIDS. What has happened to you? Hva er det som har skjedd med deg? Yeah, these are the things that I want us to be experiencing in this country. Ja, og det er akkurat dette, denne kraftdimensjonen, at Gud griper inn, at Jesus helbreder, det er det som vi også trenger å se i vår norske kristenhet. And the spirit of the Lord in me is telling me that we are going to experience more of these things. Og Guds ånd sier til meg at vi skal erfare mer av dette. Even right now.